Nein. Du bist ruhig da? Ja. Går det fint? Så godt. Skal jeg lukke døra? Blir den på grøtt? Ja, Oslo, hver kommende døgn det ser fortsatt ut til å bli varmt og fint, og temperaturerne de kommer over 30 grader, så vi ikke så veldig langt under Norges rekorden. Men utenfor at det veldig fuktig, sånn at det kan forekomme en eller annen tårnbygge, spesielt seit på etter den tiden på kvelden. Og vinden den ser ut til å bli svag for nordøst. Nå skal vi jo se oss det blir den østlige delen av området. Hva glaner du på? Fuckface. Fuckface? Er det meg du mener? Ja. Slapp. Jeg bare leter etter noen. Sett av meg. Nei. Dere kjenner til slagpasienten som der var? Han sto opp i 10. etasje på sykehuset for å vinke ned til sønnen sin som var til besøkt han. Han ble svimmel, så ramlet han ut av vinduet og deva. Nelsens sønn som han vinket til far sin trodde det var hans skyld. Trodde det var hans skyld. Det var noe feil med lås på vinduet. Slagpasienter blir jo svimmelig, ikke sant? De blir svimmelig. Så hvem sin skyld var det, egentlig? Hvert vindu kunne vært sykehus, skulle vært til og med vært slagpasient. Men vent, det kunne ikke vært sønnen. Det kunne ikke det han ville. Du ville jo bare vinket til far din. Du lot han gå, du. Hva er det du tenker på? Vil jeg høre, det var hans egen bror. Som kom på overraskelsesbesøk helt fra vei. Vei? Ja. Den broren han sitter inne, han. For han ser med grove rad. Hvor er det ned, Vidar? Mm. Altså, blir jeg nødt til å rapportere dette her. Ja. Anna? Du er en fare for pasientene, sånn som du er nå. De blir uroligere. Jeg rapporterer det arbeidsstemmet over for lengst, ja. Ok, la oss komme til bunns i dette her. Du sier altså at denne Åsa ikke finnes. Nei, jeg sier at den ikke dukker opp. Åja? Dermed kan det skje en alvorlig ulykke. Ja, det skjer en ulykke med Leon og blir kjørt på en bil og drept. Det er det jeg sier. Karibu, B2, du snakker med Dorte? Ja. Ja, han bor her, det stemmer det. Ja vel. Fint du, hei. Mm-hmm. Det var Åsa. Når jeg snakket med Leon så skulle jeg si at hun sitter på et sted og venter på henne der. På Hawaii.